오케이. 메하라 야, 알았어. 무슨 스티얼런 넘퍼스? 에, 룬. 연토버. 셀러가 봐야. 요하네스 박 연토버. 글렌 헬게. 마티스. 올버튼. 그나. 에븐. 모튼. 레이커. Dette er resultatet ikke for den foreløpig. Rikke er på første. Når dekket går i bakken, da starter klokka. 10 sekunder på løftet da. Okay. Nå, den siste øvelsen begynner. Dueller. Andreas skal begynne å skutte dekket ned til Stian, og Stian skal svare med å skutte tilbake. Klarer de ikke mer, så er de ute. Der er vi kan! Kom igjen! Kom igjen, Stian! Det er klart! Kom igjen, Stian! På nå! Ja, den er oppe! Det er bra! Kom igjen, Andreas! Det går, det går! Kontrollerer den her, kom igjen! Det er bra! En hen! Kom igjen her! Hei, Bolli! Kom an, Andreas! Det er 2-2, kom igjen! Kom igjen! Neste! Rett på! Andreas er ute! Stian er vei! Kom igjen, Jan Tore! Ja, det går! Yes! Det går, det går! Stian er enda mer! Kom igjen, kom igjen! Det er bra! Stian er godt i gang! Kom igjen! Det er brutalt! Kom igjen, Stian! Publikum! Det er ikke en kjørke, dette! Kom an nå! Jan Tore er rett på, så Stian ikke får kvile. Stian må være i gang! Kom igjen! Kom igjen, Stian! Her er sjukt bra! Yes! Det er brutalt her, kom an! Jan Tore! Gjør gass! Ja! Det går jo bare lettere og lettere! Kom an nå! Kom igjen! Yes! Jævla bra! Kom an, Jan Tore! Yes! Det er noen seikere her! Kom igjen, Stian! Kriger! Yes!
Kom igjen! Prøv å få dekke litt i momenten. Kom igjen, Stian! Kom igjen, Jan Tore! Det er helt ekstremt! Kom igjen! Han kriger det her! Yes! Og Jan Tore! Stian gjør seg aldri! Kom igjen! Nå må vi hjelpe Stian her! Rett på! Johannes er neste! Jækla bra, Stian! Få en god applaus! Kom igjen, Johannes! Yes! Jan Tore er ute! Den helger jeg rett på! Kom igjen! Kom igjen, Helge! Det er ikke Helge ute! Marte seg inn! Oi, oppa! Ok, tid starter! Det er 10 sekunder på deg! Det er den i gang! Kom igjen, Mathis! Yes! På da! Oi, det er så krampa her! Kom igjen, Johannes! Mathis er stor smerte her, sa jeg. Er det krampa? Det er Satan! Neste! Kom igjen, Ole Morten! Gikk greit på han! Kom igjen, Johannes! Nå må du fortsette! Kom igjen, Johannes! Kom igjen! Ja, det er bra! Årets debutant! Kom igjen, Johannes! Kom igjen! Johannes har kriget seg gjennom!